Mummitröllet svever sin søta vetrarsvøvn. Og det gjør Mummipappi og Mummimamma øsne. Mummitröll sova alltid fra november til april, til såles gjør du forsfedret herra, og Mummitröll halda fast vid gamlan si. Vad man klockan vera? 16 minutter över 2. Det man bra klockan 2 sätten först. Ja. Men hur säger hon inte? Ha? Hon må stäcka. Nå. Ha, det är så kallt. Mamma vakna. Pappa. Mamma vakna. Det vakna och du vet inte kvoj. Oj, yeah. Det är löje. Jag åtte inte vakna förrän i april. Käve! Allt huset är fjällt och käva. Oj, Mummidalen er helt brøyter. Sommer er stilt. Ha? Hva det heter for en ljå? Jeg må helt fære heim. Nei, her er oppe at det er verre. Møblene er fjalter og ødlegjeper og snorsk sova. Oj, jag vill det yngsta mumruka bärer. Han fjackar ovi under solen och sunna för yngstön. Är det för ljå? Aj, mitt huvud, au. Häpne så echt det uppe. Ha? Det ljå som... Det är lilla moj.
Nå, hva gjør du her, sier Martin? Hvordan mener du? Jeg hørte løye ljå og skulle for å vite hvor det var, og så kommer du bare fukande så bætt i heisen av meg. Ja, det har finnes vit en kula. Men hva gjør du ut i kævan om? Ei, du skal sove veta svøvn. Jeg vet ikke. Jeg vakna i bare. Men hvor fastas du rundt så leis? Ei, du skal ikke sove sammen med mimlene? Jo, men jeg vakna i eisene bare, og så rønt jeg vet jeg mine borta syster, men hun var deg som har brent fleskesteik. Og nu kan jeg bare ansette til her det samme. Heldur du ikke at det er rævligt at Mumidalen er helt brøttur og djupa kævafanner er alle stedene? Jeg sa morrene, Janne. Morrene? Det er kallt jo under morrene. Henne må dama atlan denne kævan, ha? Jeg så henne her oppe. Så var det morrene jeg hørte. Jeg er nesten hoa bøydana, men hun var så kallt. Kjottelmoen, åh! Her er hun! Oi! Ikke som en var kaldur. Hei, du vaknade ut i ettelse kævanon. Det er ikke det. Jeg selv, jeg er ervise skinn om sommeret, og Janne var nesten ikke kaldur, men nå er jeg kaldur, til morran stender her oppe løyer etter meg. Er det eisne kallt? Hetta var godt. Du kan godt drekka så nek som du vilt. Vi har hentet hopen av himperne og her. De var så søte og god. Fint. Nej. Takk bare hetta nyr her bak. Silverbakken til Mumi, mamma? Ja? Hva skal det ha vant til? A skreie og a sjálvande. Men han er en finer arvalode fra ommemøyne. Som vi ånga du brukar, ja. Han vil gå til å fuka over til brekkene. Ærsta rikkar så vel. De må ikke vakna for en ny april. Jeg halte til for banka og rettvis at det bare var hvitberg som vakna og sås utan nøka. Hva skulle vi nå gjøre? Vi går for om man i fjørna. Ja, det gjør vi. Og sjånen kan så ikke være kæve. Han er ikke helt av leie. Æsj, nu glemte jeg han. Hva glemte du? Silverbakkan sjálvande. Det gjør hun ikke. Du kan ikke bruke når jeg sjåer med alle korsene. Jo, det kan det. Hvordan da? Hikka sjålen. Ja, men han er fristor. Her sørst du rett. Hva er det da? Ja, men hallo, tilbake. Svever du heldur ikke? Nei, jeg har ikke stund til å dånast 4 måneder og er nå. Lutla må jo jeg vakna og bare, og nå vet jeg ikke hva vi skulle gjøre. Det har måtte være grøya. Ja, det var nye. Jeg har omgått seg fristan sjekk for. Er det du som gjør dette rosse? Ja. Kan jeg slippe roja du? Nå har jeg litt lam om jeg har gjort det til den store kultan. Til den store kultan? Kjenner de tjena? Jo, hun så vøker, men lutten i egen hjørne fristet og det gleder. Fryktligt, ha? Ja, og hva var det kan ikke komme så langt som hun og Øystrotten genererer. Ja, men heldig du at hun røyer bort fra rossen, hun tog ikke? Ja, det er vånig, og jeg vånig øyne at hun røyer lekte når etter og ikke kommer atter for innen neste vetur. Men heldig du at rossen ikke er noe størst? Nei, ikke enn. Men nå stod i vattna så det frister til gleder. Når kommer den store kulten? Hun kommer ganske langt inn og natt. Føler at det ikke blir kaldere og kaldere.
Tog ikke, hva er hendt ved solene? Når kommer hun i punkten i attor? I løtene skuiner hun av Mumi liksom for soretter, men kjøtt kommer hun atter til Mumidalen og tar for at trøyen er spretta. Det er hoa litt. Men natt til fullmann og tar nesten lika løst som om det er en. Juppi, så renner ni an Mumi og setter bakkan om. Nu skiljer jeg ikke. Jeg får sette sekla silverbakka til Mummamme, og så fuger etter uisen og noen. Hihi! Boja helt til morgen, lilla mor. Boja. Om så uisen er for å brana. Best er det at man atla beina veien. Jippi! Men da man så vel averer, særlig så fitt og små og glukkanar. Ja, om sommar har vi dette til basto, men vi visste ikke at hun bor om veteren. Men Mumi pappa vant jeg vil bare glede for at huset og eisen vil brukt om veteren. Han er så ærende av han selv vil smuja deg. Så du svever helt ikke? Men du måste helt skunda där kräkvatten och i stratten ju kommer i natt och lytte i egen janne fristet du till glär. Vi er her, lilla mor. Hva gjør det her nere? Tog ikke fiskar som for løyven om. Han sier han skal koke og denne gode fiskasupan. Fort, nu renner jeg inn og gjør meg et segl. Jeg får vite hva lilla mor gjør ved silverbakken til mamma. Jeg gjør det. Nu da. Nei, han slapp. Oi, så det er kaldt under øysen nå. Vi er et godt segl, lilla mor. Det er først å suttja. Men gå spela til at det kunne være under øysen? Jo, vattnet må være fjerde alltid. Og øyseren? Han vil helst helt den oppe, tror jeg at han også vekkner fast i stronten alltid. Ja, det skal sikkert passa. Tog ikke jeg sagt at han for å få nekva fyrste sopan med en her rikve. Jeg får ut av vite om kævar og så kjøtte frystelig klær. Ok, det tornat etter. Au! Usch. Det var ikke fra noe harst enn. Jeg våner ikke at det brottnar da uistrotten ikke seter seg av da. Det var knappt så kallt. Oj! Morran! Kunde du huxa där tur att kava oss nu? Nå, men friast man vet att inte just att du rossi bara att uistrottningen skilt du. Och inte gott att vita vad hon finner på. Kanske stär och bant in i en att locksåret. Jeg halte kjølt morran reist uistrottningene. Nå er det glerfrist. Jippi! Hette er så stuttligt! Det fotter dere gamla bakka, ha? Vil du ikke røyna? Jeg er alt og store. Kom nu et, fiskasupan den lille Jon er sannelig å gå. Nei, halt han heita. Jeg kjente lukka 2 turer av tvæt. Nei, moj, Hvor ikke?
Hef du pura glögt at uisdrottningen kjemi kjøte? Nei. Men jeg kan godt hugsa meg se om hun velger så vøk som de sier. Luttla mummi, har du hva du skal sier? Jeg skal bare anse etter ikke løyden i egen jåene. Kvært som hun venter med møte der du ikke klarer å hitja til vikt? Vi kunne hitja til henne her i bastående. Til nekk tryggere. Nei, luttla mummi skunda der inn. Nå kommer uisdrottningen. Men jeg vil sønja hvordan hun ser ut. Luttla må ikke færa. Oi. Luttla moi, kom atter, luttla moi. Hva skulle vi gjøre? Frejas man være vi bare fær inn og sier. Jippi! Halte luttla må gjør det da? Ja, så les hun. Setter hun seg akkur 4, så fullfører hun da eisene. Vånande hender henne i åndsje, og hun skal være halvt kvirr. Luttla moi! Oj, gåva luttla moi, moi vakna! Luttla moi! Gåva vakna nu, gåva luttla. Vi er ikke bensje, luttla mor. Vi skulle tina det så væreslige. Au, du brenner foten av Mare! Luttla moi, åh min gåva luttla moi!
Ja, så var Lutla mui som fyrsta dag I nattur. Men tja henne ikke avførst, det vita dit. Nu sövan li och så stortlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi har då I det. Och Mumi, nu dämmer lien kött natten när tja Mumi. Att sova och bära I dalen och här tja Mumi. Tog natten bäst till att sova oj, men drömman tar hava omgant och fröj tja Mumi. Nu sövan li och så stortlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu